Velkommen til Mote med Minni. Med passion-fanatikerne våre, Hattie og India. Hei, dere! Det er en ny dag og en ny utfordring. Og et nytt Minni-eventyr. Så hva har Minni planlagt for jentene? Dere må jobbe med en moteillustratør for å lage Minni-inspirerte moteillustrasjoner. Wow! Til denne utfordringen skal jentene få jobbe med den kjente moteillustratøren Jacqueline Bissett. Jeg er en moteillustratør, og det er min jobb å sammen med kundene skape unike bilder. Det er på tide at jentene møter sin veileder. Så fortell meg om utfordringen dere har fått i dag. Å lage en Minni-inspirert illustrasjon. Ja. Fantastisk. Så fortell meg om Minni. Minni elsker sløyfene sine, båndene sine og alt rødt. Og hvite prikker. Ja. Du kan ikke få nok av hvite prikker, vel? Ikke med Minni. Jacqueline setter jentene i gang med noen morsomme tegneøvelser, der de bruker motsatt hånd enn den de vanligvis bruker. Vær vågale og ikke vær redde. Ok, jeg prøver meg. Så vi måtte tegne hverandre med motsatt hånd. Det var interessant. Ja, det får man si. Jeg ville ikke gjøre feil. Nei. Men da jeg kom i gang, ja, likte jeg det veldig. Det er bra å slippe seg løs noen ganger. Ja. Jacqueline viser jentene noen flotte illustrasjonsstiler. Det er masse av forskjellige teknikker som vi bruker imot illustrasjon, men disse er to av mine favoritter. Det er markørpenner blandet med et svart penselstrøk og myke krittpasteller. Illustrasjoner er veldig spennende, og det skaper unike resultater. Jentene tar en pause fra arbeidet og spør Jacqueline om jobben hennes. Hva er ditt beste tips til en som vil bli moteillustratør? Bare å tegne. Hver eneste dag. Det er skikkelig viktig. Og veldig morsomt. Hvis du kunne vært illustratør for hva som helst, hva ville du valgt? Forsiden til et skikkelig stort, kjent blad. Ja. Så alle fikk se det. Ja. Det er på tide jentene viser Jacqueline sine ferdige kunstverk. Wow, de her er jo skikkelig bra. Takk! De ser fantastisk ut. Jeg elsker kontrasten mellom stilene deres. Jeg liker fargene i begge. De er veldig kunstneriske, og jeg liker alle prikkene. De er bare så mine, ikke sant? De ser herlige ut, og det her er flott. Jeg liker kraftig rødt. Veldig bra. Ja, jeg måtte legge til litt mer mini-ting. Ja, helt briljant. Jentene gjorde en kjempejobb, men la oss se hva eksperten har laget. Liker dere den? Ja, jeg er stum av beundring. Altså, jeg er så talentfull. Vel, dere er flinke å tegne. Takk! Helt utrolig! Jeg har ikke ord. Ja, jeg skal helt klart fortsette å tegne alt det der. Ja, jeg likte det veldig godt. Jeg skal øve mye. Særlig med venstrehånden min. Jentene har nå mestret moteillustrasjon. Men hvem vet hva som blir det neste? For å finne ut mer om Hattie og Indias motereise, kan du gå inn på disneychannel.no.